er dere? De kommer fra Isø. Land deres å gå I land på Bodalstranda. De kommer langveis fra. De har valgt å ta sjøveien over langtrakt I Isøsjø for å komme seg vekk fra det stedet der de bor. Der de kommer fra. Et drittsted. Ikke langt fra Rakkestad. Men før de I sikkerhet, så de avhengig av oss. Oss som båt I Isøsjø. Uheldigvis gjorde jeg en feil avgjørelse. Skulle vise seg å være fatal. Ingen redningsvester ombord. Alt for mange mennesker. Mange skjebner gikk tapt. Mange skjebner ble aldri funnet igjen. Og det sies det at der ute, hver midtsommernatt, kan man høre skrikene etter de omkommende. Vi skal alle sammen leve. Vi skal alle sammen dø på Isesjø. I natt skal det skje. Vi alle sammen samla I samme båt, og det skal ikke skje. Vi synker rett ned. De skal dø, ikke blø. Alle som båt ned I Isesjø. Følg med på midten av vannet nå. 50 flyktninger fra isete børn nå. De skal dø, ikke blø. Alle som båt ned I Isesjø. Kjør båten tilbake og finn den I havna. Så kan redningsverket lede til de som savna. Vi skal dø, ikke blø. Alle som båt ned I Isesjø. Følg med på midten av vannet nå. 50 flyktninger fra isete børn nå. Vi skal dø, ikke blø. Alle som båt ned I Isesjø. Kjør båten tilbake og bind den I havna. Så kan redningsverket lede etter de som savna. Så kan redningsverket lede etter de som savna.